Nei, kom an. Hører dere meg nå? Dette er sånn som du får på Oslo Børs på en opsjon. Den er lastet der ned. Du kan laste den ned i Excel hvis du vil. Legg da merke til at han står med priser. Hva disse 80 siste tickene står? Jo, det er tilknyttet striken. Så det står 80, 185, 190, 195, og så videre. X. Med andre ord, du får veldig mange kontrakter, og alle er priset. Men nå merker dere at det ikke er alle som har handlet. Så dermed så får dere en kjøper-selger-pris. Men det er noen omsats, siste. Ok, jeg bruker den informasjonen her. Da lager jeg meg en protective put. Hva er da det jeg gjør her? Jeg bare setter den opp i et regner slik som dette, og bruker put-opsjoner fra pris spot 55 til 145. Så setter jeg på en put-opsjon. Den står der. Skal premien ha? Og så pluss loss option, stock, overall profit loss, overall return. Hva har jeg fått til her? Ja, utgangspunktet er den blå linjen. Hva er det jeg har kjøpt? Jo, den oransje. Hva fikk jeg? Den gule. Hele nedsiden er borte. Jeg har kjøpt en salgsopsjon. Kjempe og instrument, ikke sant? Og så, det samme dere kan gjøre også ved å kjøpe strøm. Hvis dere står, men da må dere huske på at dere snur den blå linjen, for dere er husholdninger, og da er dere kort. Pass dere! Tenk før dere gjør ting, ikke sant? Kort er dere, fordi den blå linjen vil da skifte, rett og slett. Han vil holde andre vei. Så kjøper jeg en straddle. Ja, det samme der. Det er ren sum som står her, folkens. Og en maksfunksjon. Ren sum ellers. Haha. Eneste jeg topper på, det er at prisen ligger i ro. Jeg tjener uansett hvis den faller dramatisk. Eller den stiger masse. Altså, verden er til for å virkelig brukes, ikke sant? Så dette må dere... Dette kan dere lære. Og dette er veldig greit å lære. Men dere trenger et kurs med meg. På opsjoner. Ok? Opsjoner er en ting. Jeg kaller det risikostyring. Sånn? Og da kan vi bruke opsjoner. Ja, vi kan bruke hva vi vil. Terminkontrakter. Ja, dere har hørt om det. Ok. Skal jeg si veldig kort om renta. Husk på at vi har hatt renta nå oppe i mange sammenhenger. Men for de aller fleste bedrifter som har gjeld, så må dere være klar over at disse bedriftene er utsatt for renterisiko. Hvilke rente er vi snakker om? Jo, renten kan gå opp. Renten kan gå ned. Det er risiko uansett hva du gjør. Fordi hvis du har låst renten, så går renten ned, så taper du penger. Så da kunne du hente ut enda større rentefordeler. Og så langt frem til nå, så har jo renten falt de siste 10 årene. Så det som låste renten for eksempel på 6% når de kjøpte seg bolig, ja, de har virkelig fått følelsen med at kanskje det ikke var så veldig morsomt. I dag så får du vel boligen til halvparten av de 6%. Kanskje ned på 3%. Så det vi snakker om først, merk dere at jeg bruker begrepet systematisk risiko. Og da legger dere også merke til at vi tror at rente er en av de viktigste faktorene
som virkelig styrer hvordan et aksjemarked beveger seg. Så hvis dere ser renten falle, så vil dere også se at aksjemarkedet stiger. Så når renten faller, hvorfor stiger den? Jo, det er fordi K-fallet, nåverdien stiger. Nåverdien stiger. Sånn. Ingenting annet. Så her er systematisk risiko. Og hedge-sikringsteknikker kan dermed være av interesse fordi kontantstrømmen er influert. NB. Med andre ord, så kan det være interessant for oss å lage en strategi som gjør oss rett og slett uavhengig av hvordan renten beveger seg. Og da er det bare spørsmål om, finnes det slike kontrakter som kan hjelpe oss der? Og da er det renterisiko vi snakker om. Og da er det gjennom ugunstig bevegelse rentenivåene. I fleste tilfeller så vil det skje gjennom at renten stiger. Men man må ikke utelukke at det er like stor ulempe at den faller. Noen har kontanter, og da kan vel innskuddene deres klart også få mindre verdi hvis de har kontanter, selv om de ikke skal sitte så vanligvis så mye mer. Pengene, som dere sikkert har hørt om i dette kurset her, det som ikke går til investeringer, det skal ut som utbytte til eierne. Det er derfor vi har det slik som det her. Derfor vi har et slikt system. Fordi eierne har allerede skaffet egen kapital som gjorde at du klarte å starte den aktiviteten som du har. Og det tar risiko. Så da definerer vi først pengemarkedet. Og da er vi tilbake igjen til bankene. Og da må dere huske på hva pengemarkedet egentlig er. Og da her beskriver en markedsarenaen. Selskapet kan plassere og låne relativt store pengebeløp på korte tidsperioder. Det kan du gjøre med banken i dag. Den som er mest kjent for det her, det er jo London. Og euromarkedet. Ikke euro, ikke valuta. Det er snakk om euro-dollar, euro-yen, euro-pund, euro hva som helst. Hva er euro? Jo, det er rett og slett valuta i et hjemland som omsettes i et annet land. Og det er alle slike, euro-dollar for eksempel. Hvordan fikk vi det navnet? Jo, fordi etter krigen så var det fløt Europa med dollar. Og dollar er faktisk veldig mye brukt i Europa fortsatt. For eksempel, all olje som omsettes skjer jo i dollar. I tillegg da, så kan dere merke dere at hvis det skjer en euro, så får du euro-euro. Fordi euro utsettes og omsettes i Norge. Eller i England. Som ikke har på euro. Så dette her er det pengemarkedet vi snakker om. Og det er rett og slett overnight. En dag, 15 til 15. Men ikke så kort. Det går an å utvide det. Og går lenger opp til 3 måneder, 1 måned, 14 dager, 1 måned, 3 måneder, 6 måneder, 9 måneder, 12 måneder. Så vær bevisst på at det er renta på alle disse tidspunktene. Det er det vi kaller ofte terminkurven. Og den strekker seg helt opp til 30 år. Så kan du, selv om pengemarkedet synes å være en kontinuerlig rente, varierende rente, straks man plasserer eller låner til en spesiell rente, så er han fast. I alle fall i en periode. Inntil repricing. Omprising. Det kan være en månedsbasert, 3 måneder, årsbasis. For dere som har flytende renter, så har dere sikkert sett det siste, at deres innskuddsrente har falt. Dere har sikkert fått brev om det. Så dere ser det går noen tidsperioder før renten endres. Så merker oss også, som dere helt sikkert har merket dere før, innlån, det som du plasserer pengene til, er ofte litt lavere enn utlånsrenten. Men distansen er blitt mindre og mindre, og
Spesielt i euromarkedet i London, så innlån utlånsrenten i fronten ekstremt liten. Spesielt på euro-dollar. Den tilsvarende nesten lik null. Derfor er han veldig likvid. Det handles ekstremt mye. Så har vi med oss noe som vi dessverre også må ta med. Du kan låse. Som om du har en forward på strøm. På terminhandel på aksjer. Terminhandel på valuta. Ja, hva som helst. Du kan også begynne å låse rentene. Terminhandel på renter. Og det kaller vi ofte terminlån. Eller forward loans. FFL. Og da er det å vurdere muligheten for ugunstig renteutvikling. Det blir ofte tatt opp i styret. Og styret må da vite om det skal gå inn i slike posisjoner sånn som dette her. Jeg forventer at alle styremedlemmer har full kontroll på det her. Hvis du ikke har kontroll på det her, så bør du gå inn i et styre. For det her er veldig viktige beslutninger. Og dette må du ha greie på. Må ikke gjøre som å bære et kjøl. Hun gikk inn i Aker. Hun fikk fyken også. Hun skjønte ikke hva som skjedde. Det så du ikke. Jeg har sikkert fått med dere. Nei, nå går tilbake nå, ikke sant? Ok, vi har gjort et lite eksempel her. Og hva vi kunne gjøre. Gå ikke inn så grunnig. Men vær bevisst på at sånne kontrakter eksisterer. Vi har ikke meningen at vi kan gå inn og kunne alle detaljer på det. Men hvis du mener det at du har en fastrentelån, 3%, 10%, og så ser du at renta begynner å falle, og du mener at renta kommer til å falle videre, ja, da må du utnytte den posisjonen, og så løse opp fastrentelånet ditt, og så få den over til en flytende rente. Og det er ofte det jeg kaller sånne renteswapper. Og er du klar over hva renteswappene utgjør av aktiviteter i sånne finansmarkeder? Det er en enorm mengde. Enorm. Vi skal merke oss også at det er noe som heter terminrenteavtale. Det betyr at du kan faktisk ha en forward, som også står termin. Sier at du kan faktisk si at du låser renten for en periode før du tar opp lånet til og med. Så i dag så kan vi si at du trenger pengene om 6 måneder. Ja, men da går jeg inn til banken og sier, skal jeg et lån om 6 måneder? Kan jeg låse renten nå? Ja. Så kan jeg gå og si at, ja, men da vil jeg gjerne ha et lån om 6 måneder, og så vil jeg ha det til å vare 3 år. Termin først, termin 2. Låst. Alt mulig. Banken er stille opp. Du må bare vite at det eksisterer. Eksempel også vist her. Det samme eksempel. Så synes jeg det er viktig å få med det siste elementet. Og det er kanskje det aller viktigste. Merk dere at mange selskaper har uttrykt deres inntekter, og dermed også resultat. Og da står det invers. Invers. Motsatt altså. Invers relatert til rentebevegelse i pengemarkedet. Og det jeg har sagt, for eksempel Daimler Chrysler, det her var utsatt for det her. Må gjerne se på case der. Møbelkjeder kan også være i en slik situasjon. For eksempel Scheider, Bohus og så videre. Fordi det er veldig stort, mye kapital det er bundet opp, ikke sant, i møbler som de har på utstilling. Selger for ekonomi, sånn som møbelringen og så videre. Forbruker behøver ikke kjøpe møbler. På samme måte som de kjøper mat. Husk på det. Altså, mat må vi ha. Det slipper du med møbler. Det samme som vi snakket tidligere om Bitcoin. Det svinger mer i møbler enn i mat. Dermed så vil du se at møbler har en bedre større neden. Og mat mindre neden. Men hva sa jeg om systematisk risiko? Jo, det er jo Bitcoin. Så hva står her? Renta. Det er samme relasjon. Så renta er viktig inn i beta. Det er nemlig noe med totalindeksen å gjøre. Selvfølgelig er det. Han hører med det. Så det er litt viktig at dere ser den forbindelsen. At beta inneholder alle disse elementene. Renta,
Oljepris, valuta, ja absolutt, det er en single index model, single index model. Og alle disse elementene kommer inn. Hvis du kjører en sånn arbitrasjeprisingsmodell, så vil disse enkeltfaktorene bli spesifisert enkeltvis, slik at du får flere faktorer. Rente, oljepris, bruttonasjonalprodukt, og så videre. Det er forskjell. Men i indeksen på KPM, betaen altså, det må alt dette bakes inn, inn i betaen. Og alt ligger jo i kovariansen. Og variansen til markedet, ikke sant? Alt ligger der. Og da står jeg, du opplever tøffe tider, så trenger jeg ikke kjøpe møbler. Salget til slike selskaper vil nødvendigvis være negativt korrelert, sier rentestørrelsen. Så går renten opp, så går aksjemarkedet ned. Haha, yes, forbindelse. Forbindelse i alt. Sorry. Dere slapp ikke unna der heller. Her er forbindelse over hele linjen. Og hvis dere tror dere skal isolere noe, så blir dere dessverre, jeg må bare si det til dere, dere blir skuffet. Her er ikke mulighet til å gjøre det. Spørsmål til rente. Sist. Valuta. Og husk på at de aller fleste selskapene i vår egen region, hadde vi hatt muligheten for eksport, så hadde vi hatt mulighet å leve. Vi er rett og slett ikke store nok i landet her til å leve av vår egen produksjon. Hadde vi hatt mulighet for å selge gassen vår, så hadde den vært verdt 5 øre. Hadde vi hatt mulighet for å selge oljen vår, så hadde den vært 5 øre. Hadde vi hatt muligheten til å selge strømmen vår, så hadde den vært 5 øre. Ingenting. Ja, ja, kanskje litt strøm måtte vi ha. Men det blir ofte slik at når det blir så begrenset marked, så blir ofte prisene satt fast, og så lar det låse det. Samme som renten en gang i Norge var låst på 70-tallet. Men så innså det galskapen at det låste slike ting. Og så har det latt markedet bestemme det her i etterkant. Men det er en kanskje form for kapitalisme, ikke sant? Husk på at andre styringssett, de låser rentene. De låser prisene, og du ser da allokeringsproblemstillingen som oppstår. Du får aldri de riktige signalene på hva allokeringsmekanismen skal fungere. Det er derfor markedet er såpass viktig som det er. Så jeg vil si litt om valuta også. Husk på at det er like godt et marked som noe helt annet. Og markedet for valuta er jo ekstremt likvid, og er åpent 24 timer i døgnet. Det begynner i Japan og slutter i Los Angeles. Og så åpner det igjen, når det stenger i Los Angeles, så åpner det i Japan igjen. Det er aldri stengt. Men vi må være kanskje klar over det at i den tidszonen London er åpen, så har vi mest likviditet. Så London er helt sentral her. Få det med oss. Så her er valutamarkedet. Hva er det for noe? Ja, det er såpass enkelt som det her. Det er bare det at en enhet utenlandsk valuta er verdt av et norsk beløp. Så hvis jeg skriver her nå for eksempel NOK mot euro, så kan vi skrive 8,40. Sånn cirka i alle fall. Det skrives ofte med 4 desimaler. Og de to siste her er punktene. Det er 2 siste desimalene. Og så når det oppgis priser i punkter, så er punktene referert til den 3. og 4. desimalen. Men det er ikke viktig. Du kan i dette tilfellet også snu den da. Og så sier du 1/NOK. Euro. Da blir det euro/NOK. Sånn. Stikk motsatt.
Så då är det bara nog att skriva en över det. Och då får du cirka 0,11 och något. Vad betyder det? Jo, kan vi må bruka av euro för att köpa en nok. Med andra ord, allt som står under brökstreken är en. Med andra ord, vi behövde inte bruka den bröken. Men varför står den där? Jo, för jag må veta vad som är motpart. Jeg må vite om det er euro. Jeg må vite om det er US dollar. Yen. Schweizerfranc. Et eller annet. Dermed så har vi litt eksempel. Det samme som står det. Jeg oppe i 6,50 på dollar. Akkurat det samme som står det. Altid et par av valuta. Vær bevisst på hvilken valuta som står først og hvilken som står nummer 2. Det er alltid nummer 2 jeg taler 1 på. Valutaen er alltid uttrykt i antall første av de oppgitte valutaene. Alltid uttrykt i antall enda av første valuta per enhet. Derfor står det 1 under brøkstreken av den andre valutaen. 4 decimaler. Okay. Dette her er praktisk anvendt for dere. Skal dere til utlandet, så må dette sitte. Dere går ikke til utlandet uten å ha forståelse av hvem valutakurset er. Men, dere gjør det sikkert, likevel. Men jeg gjør ikke det. Men det opp til dere. Kjøp og salgskurser. Bare si alltid i sånne markeder, så vil jeg bidde ask. Bidde en ask. Kjøp og salgskurser. Og hvem er det som lever av mellom differensen? Jo, bankene som selger og kjøper den valuta. Og så legger dere merke til at kjøp og salgskurser er betydelig, betydelig store hvis det snakker om kontanter. Det blir betydelig mindre disse bidragsspreddene hvis vi kutter over på en annen betalingsmiddel. Så ikke bruk kontanter. Kutt det ut. Bruk kort. NB. Og så må dere gjerne sjekke hvilke kort som har gebyr når dere bruker det i utlandet. Kontra det som ikke har det. Men det er nok med det. Hvis vi da ser på en antall her mellom euro og dollar på 1,03 til 1,0365, vi kjøper euro 100 000 med US dollar, betyr at vi trenger 100 000 delt på 1,0345, altså 690.665 US dollar. Og to, vi ønsker å kjøpe 1 million dollar med euro, betyr at vi trenger 1,0365. Bidask. Sånn. Så pass på igjen. Se hvordan det er satt opp. Og så husk på at bankene har en tendens til å snu alt på hodet. Sant? Det du gjennomførte regnskap for et selskap og debet og kredit, det er omvendt i banken. Jeg har allerede nevnt inverterte valutakurser. Det er det vi kaller bare å sette en 1 over den kursen som vi hadde. Der. Og vi snur den bare. Bare se hvordan jeg har gjort det. Jeg visste til dere det sist. Vi må bare si at det under brøkstreken skal bli 1. Hvordan gjør jeg det? Jo, jeg snur den bare. Og så ganger jeg ned og oppe. Ja, men hvis jeg ganger med 1 oppe, så har jeg snutt den bare. Sånt. Det er en sånn grei regel på en helt vanlig brøkk. Slik at jeg får vekk brøkken. Ok, krysskurser. Det er litt verre. Og det er rett og slett at jeg kan ta ut en tredje kurs på basis av 2 andre. Så det vi gjort her, det er at hvis vi nå har nok mot dollar, og jeg har yen mot dollar, så vil jeg finne nok mot yen. Og det har jeg ikke spesifisert. Men nå kan jeg faktisk bruke de 2 første kursene til å finne det. Ja, det er bare å se her hva som skjer. Se på nok dollar, den første oppgitt. Den er oppgitt som 8,75. Delt på den andre som er oppgitt, igjen dollar, 118. Ja, hva får jeg igjen da? Det er nok kroner per igjen. Jeg bare regner ut.
Og da ser jeg at jeg må bruke 0,0742 norske kroner per yen. Sjekk! Så kan vi invertere den kvaste valutakursen og få uttrykt den igjen. Hvor mye de må bruke igjen? Ikke igjen må de bruke for å kjøpe en nok. Det blir da 13,4770. Her kan du gjøre hva du vil, men pass på å holde reglene. Valutamarkedet, to markeder, dagsmarkedet, som vi har. Det er den klassiske, der jeg kan sitte og kjøpe varer. Da bruker du ofte spotten, ikke sant? Spotmarkedet. Og terminmarkedet er når du begynner å låse. Vi sier at jeg kan faktisk kjøpe valuta om 3 måneder med prisen i dag. Men det gjør en liten endring. Og den er basert på en liten sånn rentedifferansen mellom de to landene som er involvert. Og det er kun det. Og det kaller vi renteparitet. Og da er vi igjen oppe i den situasjonen at vi kan gjøre hva vi vil. Og hvis vi da kan tenke oss rabatter og premier, og hvis vi ser da for eksempel at spotten er mindre enn terminen, spotten er faktisk mindre enn terminen, det er fullt mulig, og også omvendt, men da ser vi at han får omsettes med rabatt, sier vi ofte. Men hvorfor det? Hvorfor tror du at terminen er mindre? Jo, fordi renten i Norge, så sett da vil være lavere enn den i utlandet. Men det har jeg ikke tenkt å gå så veldig inn på. Så renten igjen. Hva i all verden? Rente her også? Yes. Renter gjennomført over hele linjen. Det er rente som styrer det meste. Så dere må se når Norges Bank endrer renten, hvilke effekter det får. Så når Norges Bank setter ned renten, hva skjer da med norske kronen? Når det er sett opp renten, hva skjer da med den norske kronen? Tenk! Det er faktisk rimelig enkelt. Og så husk på at når renten går opp, så går aksjemarkedet ned. Husk på disse relasjonene her. Systematisk risiko. Så snakker vi ofte om en sånn premie som vi får. Hvis det skjer en endring, at den går opp, så kaller vi ofte en appresiering. Hva betyr en appresiering av en valuta? Så hvis vi har appresiering av NOK, euro, appresiering av NOK betyr, ja, da går den ned. Og hvis, det vil si han styrker seg, og hvis vi da har en depresiering, fallende, så jeg skriver opp her, og så går den opp, så er det depp, depresiering. Ok, terminologi, vi kan faktisk her komme frem til hvordan endringene skjer, og valutaene skjer, og valutaendringen skjer som det er en aksje, åpningskurs, sluttkurs. Her kan man faktisk se på endringene. Og det her, sånn, hvis du skal gjennomføre empiriske analyser, sånn at jeg viser dere et lite eksempel på, så må dere passe på å ta endringer. For hvis dere begynner å kjøre empiriske studier på valutaen på nivå, så skal jeg flire veldig høyt til dere. Det er ikke verdt 5 øre. Ok, så hvis dere ser det, tips meg. Så jeg får le. For jeg aner ikke hva jeg holder på med. Total bom. Så pass på alltid på endringsform. Fordi det nødvendige er at disse seriene på et stykke ord, det må være stasjonære. Hvis det ikke, det er ikke verdt noen ting.
Ok, vi går vel litt bare oppgjør og levering av valuta. Historien. History of exchange rate systems. Glem det. Er ikke interessant. Tilbud etterspørsel influerer verdien av valutaene. Tilbud etterspørsel bestemmes av markedet hvor kursen settes for hjelp av tilbud etterspørsel, spekulasjon, investeringer over landegrenser til handel og internasjonal finans. Men merk dere, de aller fleste valutabevegelsene skjer på grunn av vareflyt. For det er det vi trenger valuta for. Vareflyt, altså. En, bare ikke varene, men også tjenester. Det er også at du kjøper hus i Spania, medfører det at vi bruker norske kroner i utlandet. Hva betyr det? Jo, det du etterspør euro. Du gir fra deg, du selger nok. Nok blir svakere av det. NB. Nå skal vi si det slik at nå skal ikke du få så stor poeng, ja, det er for volumet så høyt. Men ok. Det er sånne effekter. Og da har vi den med oss, og så har vi renta. Inflasjon. Husk på hva som står der. Det står noen pariteter bak. Det er rett og slett teorier om hvordan valutaene beveger seg. Så, den første kaller vi det Interest Rate Parity Theorem. IRPT. Så har vi dette med inflasjon. Er det inflasjonsforskjeller mellom land, så vet du også at det vil bli også valutakursendringer. Vi kaller det kjøpekraftsteoremet. Det vi kaller også Purchasing Power Theory. Så har vi også med oss den sentrale sentralbankintervensjon. Så når den norske regjeringen kjører med underskudd, så må dere merke dere at sentralbanken må selge dollar for å få nok. Hva betyr det? Antageligvis så betyr det at norske kroner styrker seg. Den vil falle. Appresiere. Skjønn hvorfor. Hva var det han skulle selge? Hvor mye skulle han selge av dollar for å finansiere staten neste 12 måneder? Jeg tror det var snakk om 250 millioner hver dag. Selge dollar for å få nok. Sjekk det. Så bare ta med indirekte intervensjon også. Ok. Risikostyring snakker jeg ikke så veldig mye om her. Men det er tre typer av det. Transaksjon, det er dette med kontrakter. Selger du en båt, husk på at du får betaling først om 4 år. Husk på at valutakursen gikk fra dollar fra 5, og er nå 7. Det er 2 kroner, det. Alvorlig beløp hvis vi snakker om 10 millioner dollar. Hvor mye er det i norske kroner? Ja, du kunne få 5. Det var 50 millioner. I dag får du 7. Det er 70 millioner. Det er 20 millioner i forskjell. Tenk. Så har vi dette med translasjon av regnskapet, fordi du har datterselskap ute. Da snakker vi ofte om multinasjonale selskap som Telenor, Statoil, Hydro og så videre. Og så har vi med oss også den som er verst og som er vanskeligst. Dette med at du har kontantstrømmer fra Russland, kontantstrømmer fra USA, kontantstrømmer fra Europa, og så endrer valutakursen seg. Hva er det med nåverdien? Merk dere det. Endrer valutakursen seg, så vil dere også se at aksjekursen endrer seg. Fordi kontantstrømmen endrer seg. Jeg har sett litt på sånne aktiviteter med opsjonskontrakter, men jeg skal se litt studie som jeg selv har gjort, som er publisert innenfor avkastning og volatilitet i norske valutamarkedet. Den var skrevet for noen år tilbake. Det er stort sett norske valutaen mot dollar. Så det jeg egentlig er ute etter, det er rett og slett å stille spørsmål rundt hvordan ser volatiliteten ut i dette markedet? Hvordan svinger det? Og så må dere gjerne merke dere at jeg stiller ikke spørsmål om
store, sånn, store problemstillinger rundt avkastningen. For den anser jeg som nærmest umulig å gjøre noe med. Men volatiliteten derimot, den har jeg mer kontroll på. Svingningen altså. Det kan jeg modellere. Det klarer jeg å få til å beskrive nesten hva jeg vil ut av. Så det jeg har gjort da, det er å lage en modell som det heter GIODA og GARCH. Og det er en sånn, to forfattere, Glossen og så et navn til, Rubinstein, som ser litt på avkastningen, og den gotchen er knyttet til volatiliteten. Volatiliteten står for general, auto, regressive, conditional, heteroscedasticity. Det betyr rett og slett at volatiliteten svinger. Det endrer seg over tid. Det er stygge ord. Sånn. Men det er greit. Se modellen nå som man står opp her. Jeg har brukeren også sier at det er ikke helt normalfordelt. Disse fordelingene på en valuta, det er knyttet til en student T-fordeling. Og derfor så er frihetsgraden satt opp her. Fri på første parameter som er estimert. Så har jeg min på en konstant og en autoregressivitet. Med minus 0,05 da, som er klart signifikant. Altså det ser i korrelasjon i den valutaen her. Den første da på volatiliteten, A0, så A1 det er den da, og den BN, eller jeg kaller den A1, ja, og den andre var J1, den er en conditional heteroscedasticity. Og det betyr rett og slett at volatiliteten endrer seg over tid. For vanligvis i regresjon så låser du fast volatiliteten og låser den fast og den ligger flat. Det eksisterer per dag ikke lenger. Slutt på den tid. Og dermed så kan jeg modellere også hvordan dette blir sjående ut. Og der er volatiliteten på nok US-dollar. Beskrivet hele tidsperioden fra 1996 til 2000, slutten av 2000. Den er publisert i International Journal of Business, USA. Og da kan jeg faktisk, det som er viktig her nå for meg, jeg kan predikere. Modellen kan jeg rett og slett predikere volatiliteten. Husk på, hva det var som var underliggende? Hvis jeg kjøper opsjoner nå på den valutaen her, hva var det som var ukjent? Volatiliteten. Jeg kan prise hva som helst av opsjoner. Tilknyttet den der. Fordi jeg kjenner volatiliteten. Ok. Jeg kan da få casting. Og da legger dere merke til at den røde linjen, det er hvis du har en høy volatilitet i starten, så vil jeg ha en tendens til å falle tilbake igjen til min. Og den motsatte tilfellet, hvis den er liten, så går den opp igjen mot min. Og da legger jeg merke til da at i alle sånne markeder, så vil dere, alltid se en sånn mean reversion. Tilbake til gjennomsnittet. Det vil dere se på avkastningsserie, absolutt alt. Mean reversion. Kjempebra ord på norsk. Takk. Husk på hva jeg sa om de som ikke nå tok evalueringen. Det får jeg på egen liste. Det ligger en evaluering på fronta. Dere må inn. Og de som ikke evaluerer, dessverre så kommer ikke det på den listen. Så jeg får en del av en egen liste fra en annen om hvem som ikke er levert og de som går opp til eksamen. Så gi meg tilbakemelding. Jeg forventer det. Og så snakkes vi i morgen, og da tar vi hele den fra klokken 2 til klokken 6. Så er vi åpne for spørsmål, og også for åpne for gjennomgang av de oppgavene som dere vil, og til eksamensoppgaver. Og da vil både Kai Erik og undertegnede være tilgjengelige på det tidspunktet. Spørsmål?